Haraldsplass Venner ønsker å gjøre en forskjell for pasienter og pårørende på sykehuset, og bidra til at sykehuset kan leve opp til sitt motto «Kompetanse med hjertevarme». I 25 forskjellige land, og holdt utallige forestillinger rundt om i Norge. Og faktisk så har jeg selv hørt han holde konsert på skolen jeg gikk på i Trøndelag som tenåring. Vær så god, kjære Hans Inge, vi er så glad og takknemlig for at du er her med oss i dag. Du trengte trøst, og la meg holde rundt deg da. La meg be deg ei bønn før i morgen, med håp om en lysere dag. Vi legger planer for dager og år, og håper at alt skal gå bra. Men som gjør at vi alle kaller homo, og så blandes livet og trua og håpet, med takken for det hun fikk skape og gi. Og bildet blir til mens hun sitter og trøster en stakkar som døden nå snart vil slippe fri. Kunner i storma som ramma av nederlag og av svik, mens andre holdt fast i en drøm om forandring og takka for livet de fikk. Hører du lyden? Lyden av stormfuglesang. Ikke gi opp, ikke gi opp, så lenge det lever er håp. Hører du lyden? Lyden av stormfuglesang. Ikke gi opp, ikke gi opp, så lenge det livet er hård. Innerst i sjæla mi, rettet med hjertet mitt, høres det stemme og sang. Helst når det stormer omkring meg og inni meg, og nok av vondt er på gang. Noen roper høyt om de feilene jeg gjorde, og prøver å rive meg ned. Mens andre syng sanger om nåde og framtid, og løfte meg dit jeg hørte. Hører du lyden? Lyden av stormfuglesang. Ikke gi opp, ikke gi opp, så lenge det lever er håp. Hører du lyden? Lyden av stormfuglesang. Ikke gi opp, ikke gi opp, så lenge det lever er håp. Ikke gi opp, ikke gi opp, så lenge det lever er det håp. Vi skal feire alle våre dager, du og jeg. For vi har album med så mange fine bilder, ifra dager som var fylt av dans og sang. Og i hjertet har jeg gjemt de gode ordene, og de kjærtegn som du ga meg gang på gang. Men om minnene skulle bli borte, om ordene skulle forsvinne, om alt det som vi hadde skulle bli viska fra mitt sinn, da må du huske for oss begge alt det fine vi har hatt, som at mitt lys får lov å brenne. Om min dag skulle bli til natt, for et liv
Hvorfor en reise? Ingen andre var der hvor vi var. Vi har levd, vårt liv består av alle disse minnene og de øyeblikkene vi har fått. Derfor har vi ingen tid å miste, for plutselig er øyeblikket gått. Og minnene skulle bli borte, om ordene skulle forsvinne, om alt det som vi hadde skulle bli viska fra mitt sinn. Da må du huske for oss begge alt det fine vi har hatt, som at mitt lys får lov å brenne. Om en dag skulle bli til natt. For et liv, for en reise. Tenk at jeg fikk gjøre den med deg. Musikken din, Hans-Inge, den vekker følelser og minner i oss, og den bearbeider minner og følelser i oss. Det er omsorg, det er diakonalt arbeid. Hjertelig takk. Og i dag er vi her for å takke Erika Anfinsen for skulpturen. Og vi er her også for å takke Vibeke Aase og Johan Fredrik Oddfjells allmennyttige stiftelse for de nødvendige økonomiske midlene som har blitt brukt til dekning av materialutgifter og transport av denne vakre, hvite marmoren fra Italia og hit til Haraldsplass. Og siden skulpturen er ment for å glede pasienter og besøkende her ved sykehuset, så har Haraldsplass venner funnet en tidligere pasient, Lars Svåsang, som i dag skal få æren av å foreta avdukingen. Og deretter så vil kunstneren selv, Erika Anfinsen, få ordet. Så jeg vil invitere fram Lars Svåsang og Erika Anfinsen. Tusen takk for invitasjonen. Dette er jo nesten som å vinne i lotto. Altså, hvert år er det vel 20 000 pasienter innom her, pluss alle dagpasienter. Så det er 4 år siden jeg ble operert. Så det er 80 000, og en sjanse på 80 000. Det er en lottogevinst, dette her, å bli invitert her. Og det er selvfølgelig en enorm stor glede å treffe igjen kirurgen fra den gangen jeg var her for 4 år siden, Tor Øystein Rødén. Så du kan se at du gjorde veldig godt arbeid. Ikke bare står jeg oppreist, men jeg kan også gå på ski på fjellet. Og dette er jo et tegn ikke bare på din, men hele avdelingens utmerkede kvaliteter. Når jeg forlot sykehuset den gangen, så sa jeg til avdelingen at dette må jo være landets beste sengepost. For det kan jo ikke gjøres bedre på sykehusopphold. Og det var tydeligvis flere som mente, for en medpasient den gangen sa at ja, de som ikke syntes de hadde fint her, de kan bare reise hjem og ha det vondt. At du er velkommen til å stå i lag med Erika mens hun snakker. Så du må gjerne komme fram igjen, hvis du våger det. Jeg har vært pasient her i mange, mange uker. Her og der borte. Og i den lange tiden fikk jeg møte mange gode og hjelpende mennesker.
Det ble nærmest en interessant studie om hva et menneske. Som ga meg assosiasjon til disse tre for meg veldig viktige begrepene. Kunnskap, medmenneskelighet og verdighet. Lang erfaring med Haraldsplass Venner og Leie Sten Edvardsen og Thor og andre med å utsmykke sykehuset. Med stramme sykehusbudsjetter så er ikke det noe vi kan prioritere. Så vi er veldig glad for de gavene vi kan få.